rundt alpinsporten. Det er som man så at her var tunnelsynet begynt å virkelig smalne inn. Oi, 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 oi! Det var både livsfarlig og spektakulært, alt på en gang, hele veien der. Altså, hvordan, se på dette her nærmere nå. Dette er litt lengre. Skal sette svingen, og så glipper yttersiden unna på et slag. Kjører et stykke baklengs, kjører en, bare en revert.